Forrige uke var det kost i kvelds, nå er det Abrahamsen show. Det går nedover i denne bransjen. Men det er mitt valg. Jeg ga meg på toppen. Ja, du ga meg på toppen, ja. Skal vi starte med det? Var det gøy? Det var veldig artig. Ja. Det var mye artigere enn jeg trodde det skulle være. Var du nervøs? Ja, så inn i helvete. Helt jævlig. Svetta fra alle kroppshjørner og åpninger. Hvorfor det? Det er første greia jeg har gjort på TV. Åja, jeg bare antok at du hadde vært en del på TV. Nei, jeg har vært en gang tidligere, men da var det en sånn, det var sommertoget. Åja, det der minutt for minutt? Ja, de kjørte toget fra by til by opp igjennom, og så hadde de vel en sending hver dag på forskjellige plasser. Ja. Og når de stoppet på Rognan, så hadde de jo spurt han Erlend Osnes, og så takket han uhøflig nei, og så sa han at Kevin kan gjøre det. Kevin er med. Ja. Og så ringte de med og ba, hei, så lyst til å ha det med. Ja. Merket jo at flere av de spørsmålene jeg fikk var egentlig til han Erlend. Men det var vel den første, men det her var det første som jeg brydde meg om. Ja, ok, ja. Og det var jo bra research i forveien. Jeg var jo på telefon med de flere ganger, og ga forskjellige historier og sånn. Og så var det bare å møte opp og få oppvartning. Blant annet øyenbryn. Det stusser jeg på. Ja, det, for jeg sjekket det ut. Ja. Du sa at du debuterte med øyenbryn. Ja, det var helt nytt. Ja. Og Jeg stakk jo derifra, jeg glemte jo å vaske sminken, så jeg hadde jo med meg hjemme også, de øynbrynene. Ja. Men de tilhører vel egentlig NRK. Ja, du skal levere tilbake de. Nei, det var spesielt. Jeg har ikke sett det selv. Nei, jeg synes du gjorde en veldig fin figur. Ja. Det eneste jeg tenkte på var at de første sånn 3-4 minuttene, så det er sikkert kuttet til. Da er det ikke... Om det er klept? Ja. Holy hell. Ja, for da snakker de ikke med deg. Så da blir jeg litt stresset på dine vegne. Åja. Ja, sånn er det. Nå må Kevin komme inn i samtalen. Men så blir det jo veldig mye fokus på deg etter hvert. Ja, for Julianne sa da, hun var jo med på innspillingen. Ja. Så hun var min sånn krykke der. Og hun sa, når hun har sett produktet, hun sa at hun nevnte akkurat det samme. At når, i det ekte opptaket, så begynte jo meg med. Ah. Når vi var der. Mens denne gangen, altså, når de har klept noe, så ser det ut som de har bare hoppet over med. Ja, for det var litt det. Det var sånn, skal ikke Kevin få lov til å si noe her? Nei, de er veldig, veldig flenk sånn sett. Jeg husker, de har sånn der at de tar opp etter opptaket, når vi liksom begynner å bli ferdig, så ser de at nå skal vi gjenoppta et par ting der mikken ble feil, eller sånn der. Okay, ja. Så det var et sånt segment der vi liksom setter og tar opp at hun, Else bare, jeg skal bare sette helt i ro og se på henne. Og så skal hun si, men Kevin, ikke sant? Så bare masse sånn der, sånn at de har de liggene, så kan de bare klippe de inn i ettertid. Ah, det er såpass klipp, ja. Ja, ja. Ja, ja. Og det her er med publikum i salen, og okay. De har en sånn oppvarmer som i de her mellomklippene, så kunne gjerne en oppvarmer stå og prate publikummet, og liksom bare holde de. Det var et tung jobb, eller? Ja, det tror jeg ikke. Det er ikke for hvem som helst. Det å være som publikumsopparmer, det kunne jeg faen meg aldri gjort. Nei. Nei, det har jeg respekt for, altså. Ja, ja, ja. Helt egen gjeng. Ja, men er det stand-up-komiker, liksom? Ikke han her. Jeg har ikke sett han på stand-up-scenen, men de er noe en form for underholder. Ja, ja, ja. Og sånn som jeg har forstått det, så er det mange forskjellige stiler og sånn å gjøre det på. Ja, for jeg har vært på en innspilling, for det er nesten flaut å si det, men det var en kompis som jeg som jobbet i DNB, ja. Så fikk billetter til innspillingen senekveld, og lurte meg om jeg ville være med på det. Ah, nice. Så da var jeg så på innspillingen senekveld, og da var jeg så publikum så varmer. Når var det her? Ja, det er kanskje tre år siden. Ja, ok. Før pandemien. Ja. Og da var det liksom sånn, det var det hakket verre hvis du var der i forrige uka. Ja, nei, så... Målkosa. Ja, jeg har alt vel det med deg, det beste jeg har opplevd på en scene. Men det var ikke sånn at du forteller en historie, og så ler alle sammen, og så bare, veldig bra, nå tar vi den på nytt, og så med alle fake latter. Nei, heldigvis slapp vi da. Ok, ja. Men det var et par ting der som måtte tas igjen. Gjerne med...
men då gärna med publikumslatter, sant? Så det är liksom det är nog hacke mer speciellt. Det är produktion. Ja, det är produktion. Ja. Det må man inte glömma. Och så beklagar jag till de som är eventuellt ödelägger det här för. Men ja, för det är många dockor där hemma. Ja. För jag husker jag fortalte till jag husker men var kanske var en kompis eller så bara han är så fan av Nytt på nytt. Ja. Och så var så imponerande att gästerna klarade att komma på mig. Komme på vitser der og, bare, ja, ja. Og så bare du tjukk i huet, ja, ja, sitter sju stykken og skriver vitser for deg. Men la de nå leve i den illusjonen. Jeg husker jeg ødela jo for faen Storage Wars for han pappa. Han blir jo aldri å telle hjemme. Aldri. Han trodde det var ekte, alt ja, ekte. Ja, han trodde de var vanlige bare folk ut på gata. De der. Jeg bare, nei, det skuespør aldri der. Det er ingen som driver på sånn der. Nei. Det ja garantert noen som driver på sånn der. Men ingen av de er karismatisk nok til å bære TV-show. Nei, nei. Tror du det er karaktergalleriet av de her tullingene som er å handle i de forlatte lagrene? Tror du de er sånn? Og tror du de på ekte med et uheld snublet over et Adolf Hitler-maleri på 1x2 meter? Det sier seg jo selv. Yes, her er det som har glemt en Maserati. Ja. Helvete, det står jo en Lamborghini og støver. Ja, det skjer hele tiden. Ja.